I dag har jeg lyst til å snakke om tekster som du kan grave litt i. Det er tekster som betyr mer enn det du kanskje tenkte i første omgang. Det står altså mer mellom linjene enn det du hadde trodd. Og jeg har lyst til at vi skal gå på oppdagelsesferd sammen, og så se hva som står i teksten. Og i dag har jeg tenkt til å begynne å lese en novelle som handler om dette her. Dette er en novelle som Erna Osland har skrevet, og det handler om en jente som ikke har det så bra på skolen. Jeg har lyst til å stoppe litt opp ved overskriften. Titlen er Kniv. Hva tror du en novelle som heter Kniv handler om? Og hvorfor tror du det er et utropstegn etterpå? Når er det du bruker et utropstegn, og hva tror du forfatterne har tenkt her? Allerede i de første linjene så blir vi introdusert til hovedpersonen. Det er altså hun, og vi har en autoral synsvinkel. Vi kommer altså ikke veldig tett på hovedpersonens tanker og følelser. Tror du forfatteren vil at vi skal bli godt kjent med denne jenten? I de neste setningene blir vi kjent med de. Hvem tror du de er? Vi blir også veldig raskt kjent med prosjektet til hovedpersonen. Hun har nemlig tenkt til å ta med seg en kniv på skolen for å stoppe det de gjør mot henne. Før du leser videre, så kan du nå stoppe litt opp og tenke, hva tror du skjer videre i denne teksten? Kniven er viktig for henne, ikke bare fordi den er skarp og farlig, men fordi den også minner henne om faren hennes. I det hele tatt er dette en novelle hvor moren ikke ble nevnt med et eneste ord, men man skjønner at faren er veldig viktig i hovedpersonens liv. Novellen starter den dagen hvor hovedpersonen har bestemt seg for å skape en forandring i sitt eget liv, og som vanlig er det faren som vekker henne. Men dette skal altså ikke bli en dag som alle de andre. Hun kjenner at kniven gjør henne rolig, kald og klar. Hun putter kniven i sekken og drar til skolen. På skolen er det hun som venter på de, og nå får vi vite hvordan de behandler henne. De stiller seg i ring rundt henne og krever penger. Når hun bøyer seg ned mot sekken, tenker hun at nå kommer endelig det øyeblikket hun har ventet lenge på. Men i stedet for å trekke opp kniven, skjer det noe helt annet, og her snur hele novellen. Mobberne tar nemlig kinokortet som hun fikk av faren i går. Men hun vil ikke gråte, hun har jo kniven. I det kortet forsvinner, så er det akkurat som en propp ble trukket ut av henne, og hun mister all energi. For hva skal hun si til faren sin? Nå skjønner vi for første gang at hun kanskje ikke har så godt forhold til faren sin allikevel. For hva betyr det at dette også er noe hun ikke kan si til faren sin? Og mens hun står og tenker på dette, kommer det nye krav fra mobberne om å ta med penger. Det er de som bestemmer, og sånn er avtalen. De vil at hun skal ha med enda mer penger. Og sånn slutter altså novellen. Kniven blir ikke brukt, jentene krever mer penger, og det har ikke skjedd en eneste forandring. Hva føler du nå etter å ha lest denne slutten? Var det sånn du forventet at novellen skulle slutte? Blir du glad og optimistisk med tanke på alle de som blir mobbet i dag? Denne novellen her, den endte vel kanskje ikke akkurat sånn som du hadde tenkt.
Men sånn er det ofte når man tar et dypdykk ned i noveller. Man kan bli overrasket, og man kan få nye tanker. Så jeg anbefaler virkelig å lese flere noveller og tekster som utfordrer deg. For det kan rett og slett gi deg en god leseopplevelse.